La oss se på denne oppgaven her. Det siste året har bussen du tar til jobb kommet for sent. Skriv en klage til busselskapet der du ber om at situasjonen blir bedre. Ok, så det veldig mange gjør her er at de går rett på sak. Ikke sant? De tenker at oppgaven er at jeg skal be om at situasjonen min blir bedre, så da bare begynner jeg teksten min sånn her. Hei, jeg heter Aria, og jeg er veldig misfornøyd med at bussen min kommer for sent. Jeg trenger å være presis på jobb, og nå har sjefen min gitt meg advarsel. Og så videre. Ser du hva feilen her er? Feilen er at man glemmer å skape en kontekst for den som leser teksten. Jeg skal fortelle deg nøyaktig hva du bør skrive i stedet, men først må vi snakke litt mer om hvorfor det er så vanlig å havne i denne fella. Man tenker at den som leser denne besvarelsen her, det er jo sensoren eller læreren, og det er jo den personen som har lagd oppgaven, og den personen vet jo om min situasjon allerede. Men i oppgaven står det at vi skal sende en klage til busselskapet, og det betyr jo egentlig at vi må leve oss inn i et slags sånn rollespill, ikke sant? Vi må finne opp litt ting. Så la oss se litt på hva jeg ville ha gjort i denne innledningen, eller starten i stedet. Ok, vi tar bort det vi har skrevet. Det første jeg ville ha gjort, det er å fortelle hvilken buss jeg faktisk pleier å ta. Her kan man bare finne opp noe. Jeg tar daglig buss 381 fra Eikeliveien, som ifølge rutetabellen skal komme 0739. For ikke sant, hvis du ikke skriver hvilken buss du faktisk tar, så vil jo ikke busselskapet kunne undersøke saken. Så det er det første jeg vil ha skrevet, og så kan vi jo beskrive situasjonen litt mer. Flere ganger i uka opplever jeg at bussen ikke kommer i tide. Og så kan du fortsette å dikte opp litt mer for å gi saken din mer tyngde. Ofte kommer den opp til 15 minutter for sent. Forrige fredag kom den ikke før 08:05. Sånn, nå har vi skrevet hvilken buss vi tar og hva som er problemet med bussen. Nå kan du begynne å argumentere for hvorfor dette er et problem og hvorfor du mener at busselskapet bør forbedre situasjonen. Vi har altså gått fra dette til dette. Nå har vi beskrevet en kontekst, ikke sant? Vi sier ofte at vi har skapt en ramme for teksten. Det er med på å gi teksten din veldig mye bedre struktur. Teksten din får en bedre retning, altså den som leser teksten forstår teksten bedre. La oss se på et par eksempler til. Bør mobiltelefonen forbys på norske skoler? Her er det jo fristende å bare begynne å si hva man mener, ikke sant? Men vi skal begynne med litt kontekst her også. Det hadde jo vært veldig fint om vi kunne begynne med noen tall og kanskje litt statistikk, men på norskprøven så er det jo ikke lov med hjelpemidler, så her må du bare gi en liten kontekst ut ifra det du kan fra før. Barn og unge bruker stadig mer tid på mobiltelefonene sine. Telefonene brukes ikke bare på fritiden, men har også blitt en del av skolehverdagen. Da har vi skapt en kontekst, og så kan vi begynne å argumentere for hva vi syns. Ny oppgave. Det skal bygges en ny motorvei tett ved hjemmet ditt. Skriv et brev til politikerne der du protesterer mot den nye veien. Jeg vil ha skrevet, jeg har bodd i Grønlia siden 2008, og har nettopp lest at dere planlegger å bygge en ny motorvei over Bråtejordet. Dette er kun 500 meter fra der familien min og jeg bor. De stedsnavnene, det er ting jeg bare har funnet opp, ikke sant? Man dikter opp, man skaper en kontekst som gir teksten din mer retning. Så er det jo ikke sånn at teksten din automatisk blir veldig bra om du gjør dette her, men det er en veldig god start, og jeg kan love deg det at de som skriver gode tekster, de begynner alltid tekstene sine på denne måten her. Nå bør du ta en titt på denne spillelista. Særlig hvis du skal opp til den muntlige norskprøven også. For i denne spillelista har jeg samlet opp videoer der jeg gjennomgår norsk uttale, og det er jo veldig greit å kunne når man skal opp til muntlig norskprøve.